Ja, der har sat hun røg i hoppe i vinterstier, og det er det. Så første kort om. Har du tungt så palme nå? Ja. Kan jo namne på Tromsøpalmen? Heraklium. Arakla, sier vi på Tromsøpalmen. Ja, ja, da her ser dere resepsjon. Jo da. Det er fotballbanen til Høken. Ja, nå er vi ute i sivilisasjonen igjen, ser dere det? Jeg vet ikke hvor vi er etter det du selv hadde tenkt. Hvor vi er?